Det omtrent 7 milliarder 500 millioner mennesker på jorden. Skriv tallet på standardform. 75 ganger 10 i 9. 7,5 ganger 10 i 8. 7,5 ganger 10 i 9. Eller 75 ganger 10 i minus 8. Vi kan utelukke to alternativer med en gang. Det 75 ganger 10 i 9. Og 75 ganger 10 i minus 8. Årsaken at disse tallene ikke skrevet på standardform. Skal et tall være skrevet på standardform, må det være et tall som lik eller større enn 1, og mindre enn 10, multiplisert med en 10-potens. Siden 75 større enn 10, ikke disse tallene skrevet på standardform. Vi skal finne ut av hvilket av de to gjenværende alternativene som riktig svar. 7 milliarder 500 millioner kan også skrives som 750 millioner ganger 10, som kan skrives som 75 millioner ganger 10 ganger 10, som kan skrives som 7 millioner 500 000. Ganger 10 ganger 10. Ganger 10. Som igjen kan skrives som 750.000. Ganger 10 ganger 10. Ganger 10 ganger 10. Som kan skrives som 75.000. Ganger 10 ganger 10. Ganger 10. Ganger 10 ganger 10, som kan skrives som 7500 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10, som kan skrives som 750 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10, ganger 10, ganger 10, ganger 10, som kan skrives som 75, ganger 10, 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 som til slutt kan skrives som 7,5, ganger 10, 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 ganger 10. Vi kan se at vi nå har multiplisert 7,5 med 10 9 ganger, altså riktig tall skrevet på standardform 7,5 ganger 10 i 9.